Adegbenro, Joe Bell for å spille hjem serie gullet til Viking. Det blir ingen suksess. Her kontrer Brann. Og det er Finne som er igjen og setter den i tverliggjern. Vassberg. Vevatnet slår innlegget tidlig. Beinet unna av Kornvik. Ja, se på Bell. Dette gjør han veldig bra. Og så går han for avslutning. Han ser at det er åpent der i det lengste hjørnet. Salvesen ligger inne i midten. Ja, Krone. Nils Tangen. Her kan Joe Bell prøve å finne Salvesen. Ballspillere da, og klarer å spille på ett og to touch og leser spillet godt. Ser vi den passningen der også. Bell helt til Salvesen, så klikker til retur! Hvem på det? Er det straffespark? Nei! Svensen, Vevatnet. Og der er D'Agostino, hender det ned, og det er farlig! Og det er Salvesen som er farlig frampå på bakerste stolpe. Kollisjon mellom han og Dingeland. Salvesen ligger nede, Viking fortsetter å spille. Kommer da kartet min på for Niklas Jens Vassberg, som har slitt mye med skader. Her ser vi at det venstre kneet. Helde Nilsen fint til kartet. Denne mot Kornvik. Krono ut til høyre. Kornvik skal prøve skuddet. Ja, han klikker til. Ballen flakker litt i lufta. Blomberg med hjørnesparket. Varmik får ikke helt treff på den. Kartum feier ballen inn igjen. Og her Blomberg i god posisjon. Der Henningen i stanga og ut fra Sivert Helme Nilsen. Ja, Brann med to i stolpen. Det er det moment det de ønsker å prøve å tre seg gjennom sentralt. Mistet jobb i veldig farlig område. Kartum på tvers. Her går Finn i skåringsposisjon. Bort ballen bak. Og der Kartum som nesten får den på mål. Diop. Her er Arver og Bær inn. Og så kommer Gunnar Sommer. Og så er det skåring til Brann. Og det kommer for tett. Og det kommer etter misforståelser og dårlig samarbeid i forsvaret til Viking. Og det er Brann som skårer. Og det er Ole Didrik Blomberg som gjør det. Fortent etter hvordan kampen har utviklet seg. Stopper litt opp da, men får skuddet, og så er det Klabb og Bab og Diop som roter det til, og så er det flere som roter det til, men Brann står da etter. Hele veien gir seg ikke. Ser vi det fullstendig kaos i forsvaret til Gunnarsson. Gjør jo egentlig det han kan gjøre. God jobb å finne og forstyrre der inne også. Klarering. Oi, det så som det var en hens. Men spillet fortsetter å se på Brann da. Her er det 3-1. Det er Blomberg som har med seg Finne. Blomberg slipper den til Finne som runder keeper. Og sitter ballen i mål. 2-1 til Brann etter en fantastisk kontring. Og det er Bård Finne. Men dette her kommer til å bli diskutert. For vikingspillerne vil ha en hens i motsatt ende av banen. Jeg tror det var på Ruben Kristiansen. Ser vi i duellen her, så treffer den opp i armen, hvor armen er oppe. Og den hensen starter jo kontringa, som gjør at det overtallet her kommer. Det er en godt utført kontring da, fra Brann sin side, og ikke minst Finne der som er kald, drar ut Gunnarsson og setter den i mål.
sjekka mål, mulig offside, står det på monitoren her. Offside tror jeg ikke det Men det jo selvfølgelig den hens situasjonen. Så det jo i en situasjon hvor hånda høyt oppe da. Nå skal han ut og... Ja, ja annulerer på offside. Ok. Salvesen stikker. Auklen mister ball. Kartum. Ja, det bra gjort, men avslutningen fra Krone for svak. Ja, jeg regner vel egentlig ikke med at han skal ut på igjen. Da skal Brann sette inn Castro. Det jo ikke noe å fortsette for. Med Mathisen, Castro kommer inn. Var nok i tillegg i offside. Og der sier Tor Hansen at dette her over. Det har vært topp underholdning, det har vært et herlig kjør. Viking leder 1-0 til pause, men Brann de ga alt og dominerte stort etter hvilen.